Jeg sier ikke at folk ikke skal bruke solkrem, Nei. Men jeg stiller spørsmålstegn med effektiviteten av solkrem. Kan man si det? Ok, det jeg kan si at jeg veldig glad for at det finnes solkrem når du griller deg i syden. Mm-hmm. Altså, da, du vil ikke grille deg uten solkrem. Men jeg stiller litt spørsmål med hvordan vi bruker solkrem, akkurat som at, ok, siden jeg har på meg solkrem nå, så kan jeg ligge på stranda klokka 12 når det er mest UV-stråling og UV-stråling, og tenke at det er sunt for meg, for det er ikke sunt. Mm. Og så er det litt det der med barn. Barn skal jo eksponeres for sollys. Mm. Og så skal vi smøre dem med solfaktor 50 hele dagen lang. Skal det være bleike barn på stranda, til langt ut i august, for meg så er ikke det logisk. Mm. Men når det er sagt, så vil jeg ikke si at ikke man skal bruke solkrem, for det bruker jeg selv, hvis jeg skal være ute lenge i sola. Men, det er absurd at vi egentlig, for det er vel, er ikke det en militær oppfinnelse solkrem, at soldater trengte det fordi de var lenge ute i felten, i strøk hvor de ikke var vant med å være. Men så har liksom det kommet over på forbruket, som bare sånn, er ikke egentlig kroppen og huden vår veldig sånn, den er jo laget for å tåle så og så mye sol, og alt over skal vi egentlig ikke ha. Så det er på en måte, i det vi blir brent, så sier du, da har du gått over den terskelen, du bør være i sola, og så setter vi på solkrem, bare sånn, yay, nå kan vi være liksom 2-3 timer i sola, uten altså bare sånn, burde vi ikke være i sola så lenge da? Det er jo, naturen vil jo ikke, tydeligvis ikke vi, før vi har opparbeidet oss i hvert fall et godt mørkt pigment, området. Ja, til da kan vi liksom få den opp den toleransen, men altså hva er den her det er et eller annet som på en måte mismatcher at vi er ute i sola kjempelenge fordi vi har på solkrem. Ja, nettopp. Og det er der problemet. Ja. Da er vi helt enige. Det der, og det er ikke noe vi snakker om. Vi snakker ikke høyt om det. Det er unaturlig for oss å ligge på stranda klokka midt på dagen i 3 timer. Ja. Hvordan er det med disse kameraene, Wolfgang? Hold deg på topic, du nå. Ikke, du er så, det er et problem med podcaster. Bare sånn, hvordan er det med kameraene her? Er det klipping? Er det automatisk klipping? Få se.